Osteogenesis imperfecta, eller OI, er en gruppe arvelige bindevevstilstander som først og fremst påvirker skjelettet vårt. Skjelettet blir skjørt og brekker lettere. Flere deler av kroppen kan også være påvirket. Det gjelder tennene, leddene, øynene, hørselen og av og til noen andre organer, som lunger og magesekk. I Norge så regner vi med at det blir født 3-5 barn med OI hvert år. Alvorlighetsgraden varierer fra de som bare har noen få brudd og lite feilstillinger, til de som har mange brudd og store feilstillinger. Jeg er så myk i bena mine. Jeg har dødelig bena. OI-klinikken ligger på Oslo Universitetssykehus på Ullevål. Hit kan alle barn med osteogenesis imperfecta bli henvist for å få en vurdering av barnelege, barneortoped og fysioterapeut. I tillegg møter de en lege og av og til en fysioterapeut fra TRS Kompetansesenter for sjeldne diagnoser. OI-klinikken ble opprettet for at barn med OI skulle slippe å reise til sykehuset mange ganger for å gjøre ulike undersøkelser og møte ulike spesialister, men heller få en helhetlig gjennomgang på ett besøk på sykehuset. TRS Kompetansesenter for sjeldne diagnoser har et tett samarbeid med OI-klinikken, og lege og av og til fysioterapeut fra senteret er gjerne med på klinikkene. Hvor ofte pasientene kommer til OI-klinikken kan variere. Noen kommer en gang i året for tett oppfølging, mens andre kommer annethvert år eller hvert tredje år. Noen kommer også til OI-klinikken bare en gang for å få en vurdering, og så følges de opp videre på sitt lokale sykehus. Når du kommer til OI-klinikken, så gjøres det flere ulike undersøkelser. Først drar barna og foreldrene til Rikshospitalet, der det blir tatt røntgenbilder av skjelettet. Det blir tatt bilder av ryggen, samt av de lange røreknoklene, for å kunne se på barnets akser. Videre drar barnet ned til Ullevål sykehus, der det først gjøres en bentetthetsmåling. Bentetthetsmålingen måler tettheten av beinmineraler i skjelettet, og kan si noe om hvor sterkt benvevet og knoklene er. Bentetthetsmålingen utføres med et moderne røntgenapparat og gjør ikke vondt. Du må imidlertid ligge helt rolig en liten stund for at undersøkelsen skal bli riktig. Når bentetthetsmålingen er utført, går du videre til barneklinikken. Her møter barna en hyggelig sykepleier som gjør noen målinger. Hun måler høyde, armspenn, hodeomkrets og vekt. Deretter kommer barnet inn til barnelegen, som ofte er sammen med en lege fra TRS Kompetansesenter. Ja, sånn som du gjør nå. Og da er det sånn at skjelettet ditt, det trenger at du bruker det. Hvis ikke du bruker skjelettet ditt, så skjønner ikke skjelett beincellene at de skal bygge seg sterke. Barnelegen spør om mange ting, som hvor mange brudd du har hatt, når du brakk sist, hvordan det er med syn, hørsel og tenner. Og etterpå gjøres det en undersøkelse der barnelegen ser i halsen, titter i ørene, lytter på hjerte og lunger og kjenner litt på magen. Barnelegen ser også på resultatene fra bentetthetsmålingen for å se om barnet trenger behandling med såkalte bisfosfonater eller annen behandling. Og var det deilig med klødd på ryggen? Hæ? Var det deilig med klødd på ryggen? Ja, det var faktisk det. Deretter går barnet inn i neste rom, der det møter en fysioterapeut og en beinkirurg eller barneortoped. Barneortopeden kan nå finne frem røntgenbildene og se hvordan ryggen og de lange røreknoklene ser ut.
om det er noen skjevhet i ryggsøylen, om det er noen feilstillinger i de lange rørknoklene, om det er noen brudd som ikke har grodd, og deretter vurdere om det er behov for noen operasjoner. Hva er det du gjør sammen med fysioterapeuten? Det første vi pleier å gjøre å kaste ballong. Kaste ballong? Ja. Ja. Andre ting? Andre ting, karate. Karate? Oi! Fysioterapeuten, sammen med ortopeden, gjør deretter en undersøkelse hvor de ser på ryggen og ryggens bevegelighet. Du er sterk, ja. Du kan bli enda sterkere. Sant? De ser på føttene og hvordan fotstillingen er, og de gjør til slutt en funksjonsundersøkelse der barnet må gå og løpe litt, gå på tærne og hælene, stå på ett bein og kanskje hinke litt. Etter at undersøkelsen hos fysioterapeut og barneortoped er over, er det noen som må gå til laboratoriet for å ta blodprøver. Når alle undersøkelsene er gjennomført, setter barnelegen, barneortopeden, fysioterapeuten og legen og eventuelt fysioterapeuten fra TRS seg sammen for å diskutere prøvesvarene, hva de har funnet ut og hva som vil være aktuell behandling videre. Alle resultatene og forslag til videre behandling og oppfølging samles i en rapport eller epikrise som sendes til fastlegen og eventuelt helsesøster og fysioterapeut lokalt. I tillegg sendes det en kopi til ortopedisk avdeling og til TRS kompetansesenter, samt til familien selv. I rapporten står det også om og eventuelt når barnet skal tilbake til OI-klinikken. Så bra! Det var alt for lett for deg, det. Ja.